Hallo alle sammen, velkommen tilbake til Subnautica Below Zero. Vi her i denne basen som vi fant forrige gang, etter at vi fant, eller traff, hun der dama i rekedrakta, Prawnsuit-saken. Det ligger et par PDA-er her sånn. Jeg spurte jo forrige gang om jeg skulle spille igjennom, altså sånne audiologs og sånn, om jeg bare skulle la dem kjøre, og så kan dere heller bare hoppe over hvis det blir for kjedelig, altså hvis dere ikke gidder å høre på det. Så jeg tenker, ja, det var jo positivt svar på det, alt jeg på å si. Jeg tror, jeg mener å huske i hvert fall at de som svarte skrev, ja, la dem kjøre, la lyden kjøre liksom. Så da gjør vi det, så får dere heller, som sagt, bare hoppe over hvis det blir for kjedelig. Så vi begynner med den her. Sånn. Communications tower maintenance log. Another day, another slight by the winged furies. As usual, I got an interference alert. As usual, I went out to see what the problem was. As usual, it was frozen stalagmites of feathered bird excrement. I fear the career impact of saying this officially, if you can even call what I have a career. But I could swear they're targeting me personally. The week I was out with the flu, I came back to find the tower spotless. Parvin laughed at me when I asked him how he cleaned it. Silly me, as if Parvin would ever clean anything. There's nothing left for me to do but quit. But I know that's what the birds want me to do. Oh, and I got the tower up and running. Maintenance complete. Ok, så han der føler seg forfylt av fugler da. Det er jo greit nok det. Skal vi se, vi kan plukke med oss, i hvert fall. Noen plakater og sånt som henger her, det kan vi jo ta med. Oh, Sea Truck, ja. Var den jeg ikke var så veldig glad i det, men ja, ja. Kan hende jeg blir glad i den. Kan hende jeg fikser den. Hva er det? Shaving kit? Fred's shaving kit. Hvem er Fred? Har vi hørt om Fred? Eller? Jeg vet ikke. Vi tar det med, i tilfelle vi treffer Fred. Altså, nå vet vi at det er andre mennesker her også. Altera PDA, vi tar den, og så hører vi på den. Jenny, du vil ikke believe the adventure I'm having. It's just like when we were kids, and we used to play underwater city. Only sea monsters aren't pretend, and I don't need to hide behind you when one swims by, because I'm safe in my sea truck. Safe and very, very brave. Please tell Dad for me. Thanks so much for the mustache kit, by the way. Be honest, I wasn't sure if it was a gag gift at first. Personal grooming is something of a challenge here, and as you know, I'm a pretty low-maintenance guy to begin with, but you'd be surprised how handy mustache wax is in an emergency. There have been some close scrapes. For a while there, someone was sabotaging my truck, and I thought I was seeing things. But my friend Sam helped me sort it out. Although, she's had some troubles of her own lately. To be honest, I get a little worried out here sometimes. But I guess that's normal, under the circumstances. Gotta expect a little risk, right? I should be happy. I have great friends and a good paycheck. Anyway, love you, Jenny, and Dad. Please find a way to tell him that he won't find embarrassing. And don't worry, I'm looking for the perfect fish to bring back as a gift. Your favorite! Alright, skal vi se, var det, det var Fred da, tydeligvis. Men det var vel han der, her hadde vi jo en recorded conversation, bla bla bla, med, ja, det var Fred og... Ja, det var det greiene, den der creature, den der skapningen som var frossa i isen som vi hørte på forrige gang. Skal vi se, vi har, den må vi scanne. Vi vil jo ha seng, ikke sant? Skal lage seng når vi skal bygge base etter hvert. Ja da, skal vi se, jeg lurer litt på, den skal vi ta med. Jeg lurer litt på, skal vi, jeg synes jeg så jeg kunne scanne noe her, men jeg kunne ikke det. Nei vel, bare lur meg sånn da, vet du, spill. Hva var det jeg holdt på å si? Jo, jeg tenkte vi skulle, hva er det? Altså igjen, det er sånn, jeg tenkte vi skulle, hva er det? Jeg blir ikke lett å avlede her, altså, nei da, vi scanner den vi, fordi det er sikkert smart. Area, nei, Altera Facilities Map. I should be able to find my way to Phi Robotics, where Sam worked. Ja, Phi Robotics. Hvis jeg bare visste, hvis jeg bare kunne disse symbolene, hva de heter. Jeg tror den der, det er Omega i hvert fall. Såpass vet jeg. Og så er det... Jeg har ikke gått på college i Amerika, så jeg aner ikke det. Fratboy, jeg er ikke noe fratboy. Anyways, hva var det jeg skulle si igjen egentlig? Jeg kom helt ut av det igjen da. Jeg føler at disse videoene her kommer til å bli morsomme å se på, føler jeg. Ja da, skal vi bare gå rundt og utforske litt her, tenker jeg, så skal jeg... Der ute, databox, databox med data i, scanner, scanner room, det er kjekt å ha.
Er det noe mer vi kan... Altså når vi snakker om scanning og sånn, skal vi gå opp til det der tårnet først, kanskje? Og så se om det ligger noe av interesse der oppe. For det var vel det tårnet der vi skulle til sånn... Opprinnelig, var det ikke det? Enda en PDA. Gone fishing. Det er han igjen nå. Okay, this time the birds have really done it. Yeah, the birds. I don't know what they've been eating, but it's corrosive when it comes out the other end. Whoa. I'm gonna need to rewire. I'm short an element to fabricate the right cable. I remember seeing someone I did that dive to the old ship. I'm gonna go out there and see if I can get some more. That should fix it. Maintenance status, in progress. Så det er et old ship nedi her sånn et sted? Det må vi jo finne da. Kanskje nedi der? Hvor den der piloten, altså der, hun der dama med rekedrakta var. Men er det noe, skal vi se, kan vi bruke den her? Ja. Nei, det var ikke meg som gjorde det. Men jeg fikk en statusreport. Report. Ok, jeg tror vi løper bort til den der varmeblomsten vi. Og så skal vi, sånn, gi meg varme, er du snill. Gi meg litt varme, takk skal du ha, det var snilt der. Ja, samtidig, mens vi står her og blir varme, så tenkte jeg bare skulle snakke litt om den PDA-en. For jeg nevnte jo i forrige episode at jeg syntes det var så rart at de hadde endret stemmen på den PDA-en til, altså fra den gamle stemmen til en sånn, ja, gebrokken indisk-engelsk versjon. Men så slo det meg jo at det er jo ikke, altså den PDA-en her som vi bruker nå. Nå ser vi jo ikke hva det står på siden der, men der står det Xenoworks. Og dette er jo ikke en Altera PDA. Det er forskjellen. Så det er derfor det er en annen stemme, fordi Xenoworks er jo det selskapet som Robin jobber for nå. I de tidlige versjonene av early accessen til Below Zero, så jobba jo Robin for Altera. Og Sam, altså søsteren hennes, var hennes overordnet i Altera. Men nå jobber jo ikke, altså i denne versjonen av historien, nå som historien er forandret, og nå er det full versjon og greier, så jobber ikke Robin for Altera. Robin liker ikke Altera. Sam jobba for Altera, fortsatt. Ja, så det er mye som har forandret seg og greier, og det er derfor denne PDA-en høres annerledes ut enn den andre, fordi det her er mer sånn budsjett-PDA, visst nok. Fordi det der selskapet som Robin jobber for ikke har så mye penger, hvis jeg har forstått det riktig. Og det forklarer jo hvorfor han der fyren på starten sa at at dette er så langt jeg får deg på company spacebucks, fordi the company har ikke så mye penger, ikke sant? Ja, hvorfor det er billigere å bruke en... Altså, det skal liksom vise at det er billigere å bruke folk som ikke har engelsk som morsmål, men... Ja, eller er det bare gjort for sånn mangfoldskvote, kanskje? Det kan godt være, og det er jo helt ok det, men... ja, ja. Whatever floats your boat. Men vet du hva jeg tror vi skal gjøre? Jeg tror vi skal prøve å finne hun der dama som satt i rekedrakta her, altså. Nå slet jeg mye med å komme meg opp hit, så får jeg prøve å ikke slite like mye å komme meg tilbake igjen. Ja, ja, ja. Jeg tok med mye vann, gjorde jeg ikke det? Jo da, gjorde jeg, vet du. Vital signs stabilizing. Thank you. Da hopper vi... Hvor er vi nå? Men vi skal ikke hoppe ned der, i hvert fall. Vet du hva? Jeg skal finne veien tilbake til vannet igjen, så ses vi der nede. Sånn, vet du. Da er vi tilbake i vannet der vi trives best. Altså, jeg må si det at... Jeg er ikke helt... Jeg er ikke så veldig glad i at... Altså, jeg har forstått at det er mye av handlingen foregår på land i det spillet her, og det er jeg ikke så veldig glad i, fordi at Subnautica var så spesielt med at det foregikk nesten utelukkende under vann. Med unntak av den der bygningen og ja, den ene, altså de to øyene som vi var på da. Men det er jo sikkert greit nok, altså jeg skal nok tåle det. Men det er liksom, det er så deilig å være tilbake i vann igjen. Jeg fomlet rundt i snøværet oppe i... Neida. Men vi har en sea glider, det glemte jeg jo. Jeg fomlet rundt i snøværet opp på øya der. Ja, kan du holde deg oppe i vannkanten, er du snill? Der. Fomlet rundt oppi der kjempelenge. Det snør hele tiden. Når det er dritmørkt, jeg ser ingenting foran meg. Så jeg måtte jo løpe rundt som en gærning. Og så, ja. Så gikk sola opp til slutt, så jeg kunne se. Men nå skal vi tilbake. Tilbake, sier jeg. Der, dit skal vi. Pilot last known position. Kanskje det er et... altså der var det et sånt skip, maybe, som de snakket om, eller han der i kjakan på den PDA-en. Let's find out. Alright, så her har jeg vært før, disse svære vannliljene som er her. Vi skal ta og scanne dem når vi først er her. Og så er signalet kommer der nede fra. Jeg er litt sånn usikker på om vi kommer til å overleve og dykke ned dit, fordi at når vi kommer under, altså dypere enn 100 meter,
så begynner jo oksygenet å bli brukt opp dobbelt så fort. Så det jeg trenger er en sånn rebreather. Men jeg vet ikke helt om jeg kan. Jeg har vel ikke blueprints til å lage det, har jeg det? Tror ikke det. Det ser ikke sånn ut, nei. Eller en sea truck da. Dangerous weather approaching. Ja, ja, shelter, det betyr vann det. Vi hopper ned i vannet når det kommer farlig vær, ikke sant? Fordi når vi... kan jo hende det er noen sånne luftblomster nedover da. Eller luftplanter. Er dette her noe vi kan ta med oss? Nei. Åh, oh, oh, daggeren, det var dem der. Jeg kan ri på dem. Det er litt artig. Ok, så vi kommer ikke ned dit nå. Det var litt kjipt. Men er det fortsatt kald da? Hvorfor... Hvorfor hutrer du sånn? Whatever. Svømmer liksom bare rundt her. Det er liksom ikke så mye å se enda. Jeg vet liksom ikke om vi skal... Skal jeg ta også sjanse på å finne alle blueprints til Sea Truck først? Og så kan vi kanskje begynne å tenke på... Og dra ned for å finne hun der dama igjen. Jeg tror kanskje det kan være lurt. Fordi da kommer vi i hvert fall dypere ned. Og kanskje til og med finne blueprints til en rebreather. Jeg tror kanskje det kan være en smart greie. Jeg vet sånn halvveis hvor det skal ligge blueprints til, eller deler til en sea truck. Og det tror jeg ikke er så langt herfra hvis jeg husker området riktig i hvert fall. Men det finner vi ut da. Jeg må bare gå opp og puste litt først. For jeg mener det at på disse, altså i dette området her sånn, rundt disse varme greiene, eller noe, så ligger det, for det første så ligger det sånn, er det litium, er det ikke det? I hvert fall sølv inni disse tingene her. Jeg mener det sto noe sånn litium rundt omkring her også. Hvis jeg er på riktig sted da selvfølgelig, det kan jo hende at jeg roter. Men jeg mener at nede i denne her, så kan det vel ha vært noe, jeg mener det pleide å være noe sea truck. Altså, sea truck fragmenter her nede. Ellers har de forandret på det. Det kan godt være. Jeg er veldig sikker på at jeg er på det stedet nå, i hvert fall. Kan hende jeg ta feil, selvfølgelig. 30 seconds of oxygen remaining. Ja da. Og hvis jeg ikke husker feil, så var det også en Leviathan i nærheten her, sånn. Og det er jo det er jo koselig, selvfølgelig. Den var ganske stor og tannete. Det var mye tenner på den. Hvis vi er i riktig område, selvfølgelig, da. Ja, ja. Har jeg funnet noe? Tror det ser sånn ut. Det ser ut som jeg husker riktig. Sea truck fragments. Very good, og da tror jeg at jeg jager meg bare mangler en til. Men her har vi mer ting også. Som altså, mobile vehicle bay fragment. Har jeg... Nei, det kan jeg la... Nei, nei, jeg har ikke det heller, vet du. Det er bra. Her ligger det jo ting som jeg trenger. Og når jeg finner ting jeg trenger, så blir jeg en glad person, ikke sant? Nå kan jeg lage sea truck. Men da må jeg først ha den her da, selvfølgelig. For jeg kan ikke lage Sea Truck uten Mobile Vehicle Bay. Så da må jeg ha det også. Det betyr at jeg må finne en, altså et fragment til av Mobile Vehicle Bay, det da. Dette er en blueprint, så det holder etter deg, vet du. Masse greier som jeg har lært meg å lage nå. Så hvis jeg sjekker blueprints, så har jeg... Den er ny, Sea Truck. Den er ny. Dette her, Modification Station, fordi... Ah, Thermoblade, det trenger jeg, vet du. Det er mye rart jeg trenger her nå, altså. Hæ, I like. Igjen, det er gøtt å være tilbake igjen i Subnautica, altså det. Jeg har savnet det. Jeg bare håper at, hva er det, er det Sea Truck, eller er det? Ja, det er Sea Truck. Jeg trenger Mobile Vehicle Bay, ja. Men vi kan scanne den der, og vi, det er ikke noe stress til. Da får vi titanium. Så jeg holdt på å si, hvis det skulle være sånn da, at jeg ikke får noe sansen for den storyen her sånn, så er det allikevel, det er bare det å svømme rundt og utforske og bygge ting og sånt, det holder egentlig for meg, altså. Det er ikke så veldig farlig med den storyen. Jeg vet at, jeg er ganske sikker på at de har, nei, jeg vet jo selvfølgelig at de ikke har fjernet den der alien-teknologisaken som vi får inn i huet vårt, fordi at jeg fant jo den der signalet, ikke sant, som vi skal finne, som var rundt omkring et eller annet sted. Hvor var det kom fra, egentlig? Det var ikke så langt unna her. Jeg er ganske sikker på at det var ikke så langt unna her vi fant det der signalet. Altså fra han der, hva var den het igjen? Alan? Eller noe? Kanskje vi skal prøve å finne det først? Og så sette i gang med storyen, eller skal vi bygge Sea Truck først?
Men da må vi finne Mobile Vehicle Bay først. Det er så mye greier vi må gjøre først. Jeg kan bli rotet til videoer, altså det er bare, jeg bare advarer om det akkurat nå, fordi at når jeg spiller sånne spill som det her, så... Altså... Det er ikke linjært, ikke sant? Det, jeg prøver å ikke spille på en linjær måte. Av en god grunn. Fordi det er sånn, det er sånn jeg liker å spille det, ikke sant? Men hvis det gjør sånn at videoene blir rotet, så får de bare bli det. Så sånn er det. Ja, det er 30 seconds. Jeg må utvide den der. Jeg må få en ny sånn der oksygentank etter hvert også. Men det tar sikkert litt tid å få til. Skanner han der kjakan der mens vi er i gang. Rock puncher. Har du punchet noen rocks i dag? Helt sikkert gjort det. Åja, du... Åja! Åja! Du pleide ikke å være fintlig, du. Eller er det bare jeg som ikke har gått nære nok til, til å finne det ut? Men du er ikke sånn som har sånn der Insta-aggro på meg. Det er bare hvis jeg går i veien for det. Er det ikke det? Er det ikke det? Jeg tror det. Jeg tror ikke han er sinnet på meg sånn egentlig, altså. Der nede er det sånn hotness, sånn på å si. Det holder oss unna. Jeg må finne Mobile Vehicle Bay-fragment til, ja, altså. Så jeg får bare lete etter det. Så jeg fikk en beskjed fra PDA om at det var funnet noe greier fra et skip som het... Vent da, skal jeg se, har vi det på? Jeg tror jeg skal opp over vannflata før jeg sjekker PDA-en, fordi jeg har druknet før ved å gjøre det. Det skal jeg ikke gjøre en gang til. Da vil vi se. Nå skal vi si her. Detecting stern. Vi vil høre på hva det sa for noe. Detecting stern of an astronautical salt transgov vessel nearby. Vessel name, Mercury 2. Inoperative. Ja. Nå skal vi se, stern, det er vel akterenden på skipet, er det ikke det? Da må vi jo finne det var sånn snill, eller hva er denne der? Det er bra. Ok, så vi skal finne akterenden til et skip som ligger rundt her et eller annet sted. Har det noe med, jeg har vel ingenting med den der piloten til den der rekedraktøren, har det det? Men kanskje det er en sånn mobile vehicle bay i nærheten. Altså jeg trenger jo, gå vekk du, jeg trenger jo en til. Ja, så det var veldig fint om jeg kunne finne en til. Significant geothermal activity detected below. Ja. Beware of high pressure and temperatures. Okidoki. Hva er det her for noe? Ja, det er sånne. Det er sånne pang-pang-fisker. Ja. Men har dem... Hva er det? Det var elite vi møtte. Det var det jeg sa. Har det noe... Ja da. Crystalline sulfur er det oppi der. Det pleide jo å være... hva var det? Det var første episoden jeg prøvde å finne. Hva faen, jeg dæver jeg nå? Er det ikke det? Jo, fordi jeg gikk tom for batteri på Seagliden min. Du tuller, overlevde jeg? Ok. Greit. Ok. Har jeg noen ekstra batterier da? Jeg har ikke det, vet du. Nå kommer jeg tilbake og så lager... Kommer jeg tilbake og lager flere batterier da, altså. Jeg hadde mer batteri igjen. Jeg trodde jeg hadde gått tom med, men det hadde jeg ikke. Men det er ikke så veldig mye batteri igjen da. Ja, men jeg har ikke noe vann heller, skjønner du. Jeg må komme meg tilbake og... Jeg føler å bli rotet til greien her. Picked up what sounds like a distress call. Who or what is out here calling for help? Didn't sound human. Maybe it's from a remnant of architect technology. In her message, Sam's colleague did say there was something important here. Even if it's just a mimic from one of the more intelligent aquatic specimens, that could be a major find. Or if it's from Altera, it could have bearing on what happened to Sam. I should definitely check it out. Ok, den kom jo lovlig sent da. Det er jo lenge siden jeg fant det der signalet, men greit nok. Skal vi se, vi skal lage litt vann. For det trenger jeg nå. Fire flasker vann, så skal vi lage litt mat. Hva er det som er best der? Jeg vet jo, altså... Arctic Peeper er vel... Det er vel fortsatt Peeper som gir oss mest mat, er det ikke det? Tror jeg. Men det kan vi jo finne ut av. Altså, bør vi egentlig finne litt salt også for å lage cured food? Men det... Få ta det senere, vet du. Men jeg må finne en sånn Mobile Vehicle Bay. Altså, et sånt fragment til. Skal vi se. Jeg må finne litt mer kobber, sånn at jeg kan lage flere batterier. Det var ikke der, men det skal være noe kobber inni her, kan det være. Der, for eksempel. Men jeg trenger to kobber og... Det er ikke tom for batteriet, vet du. Jeg trenger vel to kobber og sånn... hva heter det?
something something plant, den der. Ribbon plant, ribbon, ribbon plant. Ja, men jeg kan lage litt batteri nå da, hvertfall, så jeg kan, vi får dra oss og gjøre det, og så, jeg vet liksom ikke helt, det her tenkte jeg skulle høre litt om, fordi at når jeg sitter og spiller inn de greiene her nå, så føler jeg liksom at det blir liksom så tråkig, og måtte liksom se på at jeg svømmer rundt og gjør masse greier, så skal jeg fokusere mest på storyen her sånn, og alt det der, hvis jeg skal samle sammen masse greier for å lage ting, så hopper jeg over det, eller er det mer interessant å se på meg som bare utforsker, og altså blanding da, utforsking og story, eller bare utforsking, who knows. Det kan dere få lov til å ta en avgjørelse på, så får vi se hva som skjer. Fordi jeg merker at jeg blir liksom demotivert når jeg ser at hvor sakte det går, da, kan du si. Samtidig som jeg synes det er helt nydelig å bare svømme rundt og, ja, la det gå sakte, kan du si. For det er jo litt, det skal jo liksom være litt ordentlig å se på det greiene her også, og jeg vet ikke hvor ordentlig det er å se på at det ikke skjer noe. Men ja, ja. Nei, som sagt, decide. Nå skal jeg i hvert fall lage litt batteri. Det er ikke noe tvil om, det er jo det vi skal. Det var, ok, så det var 2 ribbon plant og 1 kobber. Ja, men da lager vi flere batterier da, vet du. Så enkelt er, ok, vi lager 2 batterier. Men vi har flere, vi har mer ribbon plant inni her, vi, skjønner du. Ja da. Sånn, da kan vi lage 1 til. Og det gjør vi, sa han, en Captain Obvious-aktig. Sånn, da setter vi en nytt batteri der. Jeg kom på en ting nå, for mens jeg drev og redigerte den forrige, altså første episoden, så er jeg ganske sikker på at jeg så en sånn habitat builder liggende utenfor den der Echo Base, eller Delta Base, eller hva det var for noe. Det hadde jo vært kjekt å ha, for da kan jeg begynne å bygge base, ikke sant? Så jeg tror vi nå skal bare svømme, eller seaglide, holdt på å si, tilbake til Delta Base, og se om jeg har rett. Men hvis jeg har rett, så er jo det bare nydelig. Hvis ikke jeg har rett, så er jo det bare, ja, ja. Da finner vi på noe annet. Mineral rich crevices detected below. Geothermal activity detected. Caution advised. Kult. Men det betyr at dere, jeg vet hva, jeg tror vi skal, oh, hello. Jeg tror vi skal bygge base her, altså. Fordi, altså, det var vel her jeg bygde base første gang jeg prøvde å spille det greiene her. Andre gang jeg prøvde å lage en serie av det greiene her sånn, så ble det vel til at jeg hadde vel 3 valgmuligheter, tror jeg, til stedet jeg skulle bygge base, og så ble det aldri noe mer. Fordi jeg rett og slett mistet litt interessen for det. Altså, det var ikke så veldig mye mer å gjøre da, med tanke på at spillet ikke var ferdig enda. Men sånn er det. Så var det det å komme seg tilbake til den der opp dit da. Det var så mye huler og drit jeg måtte gå gjennom. Men ja, vi ses oppå der. Sånn, tilbake på Delta Station. Vet du hva jeg tror vi skal gjøre? Vi skal sette ut en beacon her, vi. Sånn. Boom. Og så skal vi skrive. Ja, den gjør det automatisk faktisk, så bra. Ja, det er fordi den heter jo Delta. Jeg plukket den jo opp, den på Delta Station Dock. Vi bare skriver Delta Station da, sånn. Da vet vi det, og så skal vi, hva var det vi skulle gjøre for noe? Jo, jeg skulle sjekke, her er det Builder Fragment. Ah, ok, jeg må scanne selvfølgelig. Og hvor mange trenger vi? Vi trenger bare 1. Så bra. Da har vi en sånn Habitat Builder da. Hadde jeg sett det mens jeg enda var her første gang, så hadde jeg spart mye tid på det. Ja, ja, det får være greit. Da får vi ta oss og se. Det får være enda mer greier som jeg kan lage, vet du. Vet du hva? Da drar vi tilbake. Vi drar tilbake igjen, og så skal jeg bygge en sånn der ting. Og så kan vi begynne å bygge base. Det blir gøy. Hvis jeg er heldig, vet du, så finner jeg kanskje siste fragmentet til Mobile Vehicle Bay også på vei tilbake igjen. Det hadde vært veldig greit hvis jeg gjorde det. For da kan vi bygge igjen, nemlig. Da. Skal vi se, hva trenger vi for å lage den der tingen der? Vi trenger wiring kit, computer chip og battery, ok. Jeg husker sånn cirka hvordan vi lager alt det greiene der. Sånn wiring kit, da trenger vi 2 sølv. Har ikke jeg sølv? Har jeg bare 1, kanskje? Computer chip, da må vi ha gull og sånn der korallsak. Og wiring-sak. Og kobbertråd. Jeg tror vi skal heller bare sjekke hva vi skal bruke for hva vi skal ha, tenker jeg. Det gjør vi. Det var faktisk lurt. Table coral sample, ja. Gold og copper wire er det vi trenger for den. Også wiring, der er det 2 sølv. Og vi har 1. Så da må vi ut og finne mer sølv, vi må finne gull, og vi må lage copper wire for å lage den. Så må vi ha
table coral sample. Det burde jo være null stress i det hele tatt. Så da skal jeg svømme ut, og så skal vi finne det. Og så skal vi lage det vi trenger, og så skal vi lage en sånn her habitat builder, og så skal jeg bygge. Det er, nå begynte jeg å bli litt mer gira her, kjente jeg, for nå skal vi snart begynne å bygge base. Det er jo dritkult. Jeg elsker basebygging i Subnautica. Det er ikke titanium jeg vil ha, skjønner du? Jeg vil ha kobber. Jeg vil ha kobber, og så vil jeg ha gull, og så vil jeg ha en, jeg vil ha mer sølv da. Ja da, dette her fikser vi. Dette her går så bra. Altså, positivitet, ikke sant? Nei, takk med quartz. Positivitet er viktig. Da må vi være positive på at vi finner det vi skal finne. Ikke sant? Så hvis vi ikke er positive på at vi skal finne det vi skal finne. Jeg vil ha kobber, det er det jeg skal ha. Hvis ikke vi er positive på det. Så der, vet du, ser du. Så lenge man holder seg positiv, så finner man det man skal ha. Bortsett fra at jeg bare får titanium da. Jeg trenger ikke det, jeg har så mye titanium nå. Så jeg kan egentlig begynne å lage sånn titanium ingots snart. Men det skal jeg ikke, fordi at når vi får kobber, når vi får bygget den der habitat builderen, så trenger jeg masse titanium til å lage rom. Sånn multi-purpose room og sånn. Ja da. Multi-purpose room og sånne ting trenger jo 6 titanium hvis ikke jeg tar helt feil. Altså, jeg husker en del fra min tid i Subnautica, altså. Ja, vi tar med en titanium til da, siden jeg har så lyst. Mer kobber, bra. Men da må jeg finne mer sånne outcrops som har sølv og gull i seg da. Vet du hva? En annen ting jeg kan lage, det er en sånn mineral detector. Fordi jeg tror at med den så kan man finne sånne outcrops som har den typen mineral du søker etter i. Jeg lurer på om vi skal sjanse på det. Vi lager en sånn en, og så ser vi om vi kan finne det vi trenger. Kanskje, det er kanskje en liten longshot, men ja, altså man kommer ikke noe sted uten å prøve, ikke sant? Det er i hvert fall helt sikkert. Det lærte bestemor med. Jeg gjorde ikke det, men det passer alltid å si sånn. Og ble det huset mitt der? Der er huset mitt. Da skal vi vel ha det vi trenger. Der ja, nydelig, da lager vi en sånn igjen. Og så skal vi sjekke. Thank you, ja, det var akkurat det jeg ville ha, skjønner du. Da må vi putte den, hvor skal vi putte den? Den la seg på eneren, den, da driter vi det. Da legger vi, da setter vi den på fireren. Hva er det vi egentlig hadde på fireren? Jeg pleier å ha habitat builder på fireren, ja. Men har vi jo ikke det enda, fordi jeg må finne ting jeg skal bruke for å lage den. Skal vi se, da tester vi ut den. Unpowered. Så det følger ikke med, ok, det kunne vi jo sagt da, batteries not included. Da har vi det, Galena Outcrop. Select next, der, silver ore, gold. Ok, la oss søke etter gold da. Gjør den bare det sånn... Ok, hvordan, det står searching, ja. Da tror jeg kanskje vi skal kjøre på Galena. Vent litt. Det er ganske mye greier, jeg. Helle måned. Det er ikke noe enklere måte. Nei vel, det er ikke noe enklere måte å... Jo. Sånn. Nei. Det er ikke noe enklere måte å bla gjennom det der greiene der på, liksom. For den bruker jo masse batteri nå. Argon, something. Skulle vært en sånn... skulle vært en sånn pop-up-meny, vet du, som man bare kunne velge. Sånn som det er på scannerommet. For det er veldig kjekt. Det er chance of lead, det er ikke det vi vil ha. Ja. Jeg vet, nå blir det litt rotet her, men hva er det? Silver ore, det er vel ikke sånn som bare ligger rundt omkring, er det det? Det er ikke det. Hvis vi gjør sånn her, for eksempel, limestone, der ser du det er en sånn grønn dings, ikke sant, som sender oss i riktig retning. Så da vet vi at det er en limestone chunk akkurat her. Og da har vi den, vet du. Så ser den, finner den en til, er det en rett der? Ja, da tar vi den. Men hvis vi da... Quartz, det er den veien. Fragment. Ja, fragmentet av, for eksempel, altså ting man kan scanne da. Argentite outcrop. Er det sånn som man kan ha gull, altså som man får gull og sølv fra, tro? Det kunne vært veldig kjekt da. Det var veldig kjekt for meg å vite det. Vet du hva? Jeg skal finne ut av det her, jeg. Jeg skal finne ut av det, og så bare kutter vi når vi gjør sånn som vi gjorde forrige gang. Vi bare drar frem i tid til jeg har funnet ut av det her. Men hvordan var det man skrudde frem tida igjen? Jo, sånn her, bare følg med nå. Jeg har funnet en ny måte å skru frem tida på, bare følg med nå, det her er supersmart. Følger du med? Følger du med? Ok, så 3, 2, 1. Boing! Der, så det var ikke så farlig det. Men uansett, nå er vi klare til å crafte litt. Vi har funnet sølv og gull og gode greier, det som overrasket meg litt.
var hvor vanskelig det var å finne table coral sample. Altså i Subnautica så var jo det strødd utover overalt. Du fant jo uansett hvor du snudde deg omtrent. Mens her måtte jeg lete lenge. Og jeg fikk testet ut den der mineralfinnesaken, finnemaskina. Og den var, det var veldig kjekk egentlig, fordi jeg fant masse sånne der ting som jeg kanskje hadde oversett. Sånne, ja, altså for eksempel sånne outcrops som har gull i seg, da, for det er jo ikke det samme som sølv for eksempel. Skal vi se, hva var det vi skulle gjøre for noe nå? Nå skal vi lage en sånn dingsboms. En sånn en. Habitat Builder. Og da blir... Adding emergency shelter blueprints to your data bank. Goody good, thank you. Og da blir jo mulighetene så... With a builder tool, you can construct sea bases from raw materials. Advising against exploring a frozen water continent without a base. No bed, no storage, no place to put a fabricator module. No fun. Jeg begynner å like denne stemmen der, altså må jeg si. Begynner å vokse, it's growing on me. Hva var det jeg holdt på å si? Jeg skulle si noe før jeg ble avbrutt av PDA-en to ganger. Jo, da åpner det seg opp veldig mange nye muligheter for oss, ikke sant? Så det jeg har lyst til å gjøre nå, det er rett og slett å sjekke hva har vi for noe, hva er det vi kan lage? Vi skal putte den på fireren, og så putter vi den der, der på femmeren, for den der sånn flares og sånn tror jeg ikke kommer til å bruke på en stund. Og så putter vi litt... ja, sånne ting inni her. I en sånn igjen. Og litt sånn titanium og sånn. Nei, titanium, det må vi jo ha. Vi må jo ha det. Og så skal vi... jo, vi skal lage glass. Det skal vi gjøre. Da trenger vi masse quartz, vet du. Vi lager det. Vi lager glass. Vi har masse glass som vi skal lage nå. Tre glass skulle vi lage. Og det er veldig greit, for da kan vi lage tre vinduer, tror jeg. Men vet du hva? Da skal vi stikke bort til, skal vi se hvor er den der, Delta Station. For det var den der varme området rett ved Delta Station her, vet du, som er... Vent litt, hvis jeg ser på kartet, hvor er vi hen da? Hvor er vi hen? Nå husker ikke jeg hvor er det vi skal hen. Maps, kanskje? Kanskje den ligger under maps? Kanskje ligger kart der? Ok, så Delta Station er jo da... Det må være her det da vel. Det her må være Delta Station her nede. Er det den der trekanten som er Delta-merket? Yeah, maybe. Det gir litt mening fordi de der vannliljene er jo her borte. Det vil si at vi er her, sånn cirka. Vi er vel i, ja, jeg tror vi er det, i det generelle området her. Det er jo greit nok. Så hvis vi bygger en base der borte, så er vi jo mer eller mindre i midten av moroa, kan du si. Det, ja, det gir mening på en eller annen måte, og jeg skal finne ut av meningen. Nå skal jeg opp her før jeg drukner. Og så skal vi bort og bygge a bus. A bus. Let's build a bus. Bortsett fra at jeg ikke tom for batteri. Det er greit, da bytter vi batteri, for vi har et batteri til, skjønner du. Sånn, lurer ikke meg. Ok, vi ses bort på der, skal vi bygge baset. Borti her, vet du, da er vi rett i nærheten av Delta Station. Vi har nok av fisk og greier i nærheten til å kunne fiske. Og så har vi... ja, etter hvert så skal vi begynne å dyrke vår egen mat og sånt, ikke sant? Det er jo det som er målet, bli selvforsynt. Så jeg har en plan, og jeg har en god plan. Fordi etter hvert så blir disse varme tingene her sånn. De blir strømkilden vår. Egentlig så skulle vi jo flytte inn på Delta Base, vet du, men det, yeah, det er opp på land. Vi liker oss ikke opp på land, vi er fiske, vi, vet du. Pluss at jeg vil finne en sånn, vi må finne det siste Mobile Vehicle Bay-fragmentet også. Det er veldig lurt, men nå skal jeg finne ut hvor skal vi bygge? Hvor er det forsvarlig og vettugt å bygge? Montreux. Jeg tenker kanskje her, ja. Kan vi liksom legge grunnlaget for basen vår, da? Her nede. For da får vi fin utsikt. Enda litt lenger der, får vi enda finere utsikt. Her? Her skal vi bygge, her skal vi bo. Ved siden av den doble korallbro, eller noe sånt. Jeg skrev en sang ennå, men det er greit. Skal vi se, tar vi frem den, og så har vi ikke noe batteri til den, fordi av en eller annen grunn så har altså tinga i Subnautica Below Zero, der følger det ikke med batterier. Ok, da får vi ta ut batteriet av den der da. Ja da. Tar ut batteriet av den, og så skal vi sette batteriet i den. Der, sånn. Og så kan vi bare se, multipurpose room er det vi vil ha først. Og det setter vi der.
Der skal det få stå. Og så skal jeg opp og trekke litt luft først. Oxygen. Ja da, ja da, ja da. Sånn også, det er nesten glemt hvordan denne greien her fungerer, det. For da skal vi må selvfølgelig holde inne oss og constructs. Ja da. Og det er godt å få tilbake den der baseverktøyet sitt, altså. Åh, det er savnet. Så må vi ha en hatch. Men da må vi ha quartz. Har vi noen quartz i nærheten? Skulle brukt den der... Ja, den ligger jo rett der. Skulle brukt den der mineralfinderen, vet du, men, eller mineral scanner. Men vi trenger jo ikke det. Fordi det er ikke noe vits i. Se, hvor skal vi ha inngangsdøra? Den skal være her. Her skal vi ha inngangsdør. Der. Sånn. Og så må vi ha... Skal vi se. Hva har vi noe til strøm, da? Solar panel. Da må vi ha mer kobber. Vi må ha mer... 30 seconds of oxygen remaining. Ja da, ja da, ja da. Jeg vet det. Det går fint, skjønner du. Jeg har full kontroll. Altså, jeg har ikke det, for jeg hadde dævet hvis ikke PDA-en hadde sagt ifra at jeg mangler oksygen. Men det trenger vi ikke si høyt. Hva er det som er? Det var Delta Station, ja. Den er der oppe. Er vi så langt fra... Jeg trodde vi var nærmere øya enn det, men... Nei, det gjør ikke noe. Så kan vi etter hvert lage sånne bioreactor også. Det er også veldig kjekt. Også er det veldig kjekt. Men første pri er jo da solcellepanel, og da må vi ha mer quartz, så vi måtte ha mer kobber. Og det fikser vi. Lett. Warning. Passing 100 meters. Goddammit. Oxygen efficiency decreased. Ja, jeg skjønner det, men der ligger en sånn ting som jeg skal ha, skjønner du? Der ligger resten av Mobile Vehicle Bay, og det er den jeg har lett etter. Altså, jeg har lett etter mye annet også, men sånn. Og så går vi opp igjen. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Ja, fint. Fint. Da går jeg opp og så får oksygen, da, og så går jeg ned og leter mer etter quartz. Jeg trodde det skulle være lettere å finne quartz her nede, men det var ikke det. Men, vi finner ut av det. Men som ikke måter på hvor vanskelig det skulle være å finne quartz her heller, da. Bortsett, der er det sånn svær sånn quartz-sak. Jeg skal få oxygen fra den her. Hei, Holefish. Thank you. Det var ikke så mye jeg fikk av det, men greit. Hva var det jeg holdt på å si? Jo, der nede er det en sånn stor quartz-greie som vi kan bruke når vi får rekedrakt med en sånn drillarm. Men det har vi ikke ennå. Så enn så lenge... Åh, det er flere, jo! Enn så lenge så får vi finne sånne små quartz som gror rundt omkring. Men akkurat nå så finner jeg ikke noen små quartz-ting som gror rundt omkring. Og det plager meg litt. Det plager meg egentlig veldig mye, for jeg trenger én quartz til for å... Ja da. Neida, det går så fint. Så jeg er oppe igjen nå, skjønner du. Jeg er oppe igjen nå. Det går bra. Ja, det går bra det. Én quartz til. Én quartz. Ikke driv oss og ert meg med den der store quartz-driten din der, altså. Kom ikke her. Jeg vet at jeg må ha special equipment for det greia her, sånn. 30 seconds of oxygen remaining. Ja da. Jeg prøver bare å finne quartz. Er det så... Altså, skal det bli en sånn episode nå? Hvor jeg bare dasser rundt og ikke finner det jeg leter etter. Akkurat som første Subnautica-episoden på kanalen. Da lette jeg etter cave sulfur. Det var det det var. Hvor er cave sulfur hen? Og så skjønte jeg ikke en dritt. Og så fant jeg ikke ut at det var de der små pang-pang-fiskene. Ja da, ja da. Opp med seg. Jeg fant ut at det var de der små pang-pang-fiskene. Som vokta... cave sulfur. Ja, ja. Det kan da ikke være så vanskelig å finne bittelitt rande quartz her, vel? Mye plass her i inventory, egentlig. Nok. Da kan vi ta sånn her og håpe det er gull. Det var gull. Er det gull her? Nei, det var ikke. Da lar vi den falle. Falle til bånds. Men vi må ha quartz. Vi må ha det. Jeg må ha det. Vi må ha det for å lage base. Eller ikke for å lage base, men for å få strøm i basen. Vi vil ha strøm i basen, eller så kan vi ikke bo i basen. For hvis ikke det er strøm i basen, så har vi ikke luft i basen. Og hvis ikke det er luft i basen, så kan vi ikke puste i basen. Og hvis ikke vi kan puste i basen, så kan vi ikke bo der, ikke sant? Og det er det som er hele pointet, det er å bo i basen, ikke sant? Hadde ikke gidder å bygge en base uten at vi kan bo der. Se, der er basen, som vi ikke kan bo i. Fordi vi ikke har luft. Fordi vi ikke kan bygge sånne solar panel. Fordi vi ikke har quartz, fordi vi ikke finner quartz. Fordi det er ikke noe quartz rundt omkring her. Det burde jo være quartz rundt omkring her. Ærlig talt, jeg har funnet én. Nå må vi finne én til. Kom igjen, da. Ikke vær så kjip av quartz. Ikke vær så kjip på varene av quartz. Kom igjen da. Ja da, parsing. Der, jeg ser en quartz. I see quartz. Come to me. There you go. Det var en av de tingene som jeg reagerte på grunn av. Altså, det var en av grunnen til at jeg reagerte på den stemmen der. Det var, når du sier passing, da var det enda en quartz, jo. Så sier du parsing, parsing, parsing. Vi ser om vi går opp, og så ser vi om vi gjør det igjen. Ja da, først skal vi opp. Først skal vi jobbe og få luft, og så kan vi gå ned og høre på det og sier det en gang til. Hva gjør han det? Sånn.
Men først så skal vi lage sånne solcellepanel, var det jeg skulle si. Sånn, vi lager solcellepanel og vi setter på taket der nede. Kanskje vi til og med kan lage et til, så får vi mer strøm. Sånn, der skal du stå. Here we go. All systems online. Men vi kan lage et til. Setter vi det der. Blir det kult, vet du. Nei, vi kan ikke lage et til, for vi trenger... Vi trenger mer quartz, gjør vi ikke det? Jo, det gjør vi. Vi trenger mer quartz. Vi hadde jo bare... Ja, ja, men da går vi inn her og så ser på omgivelsen da. Nei, se så fint der. Thank you. Ja, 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 jeg vet. Ja, det er planen det, kjære Pedia. Det er... Hva skal Pedian hete? Vi kan ikke kalle... Jo, vi kan kalle det for Sino. Sino! Hello, Sino. Sina. Sina, the warrior princess. Der har vi det. Sina. Vår kjære Pedia heter nå Sina. Men først skal vi... Nå skal vi lage litt plass her, tenker jeg. Vi må bygge et skap. Wallocka. Sånn. Vi må plassere det som fint sånn på midten her. Sånn. Det blir sikkert ikke helt på midten, men det er samme det. Prøv å plassere det så godt som mulig, da, sånn at vi får... putta mange ved siden av hverandre. Sånn. Seek fluid intake. Ja da, jeg har noe fluid å inntekke, så det går bra. Sånn. Vi klarer oss med det først. Så kan vi begynne å legge fra oss litt ting. For eksempel glass. Nei, det skal vi ikke, for vi skal lage vinduer selvfølgelig. Vi skal ha utsikt. Ja, det er så mye greit. Gold kan vi legge fra oss, og silver kan vi legge fra oss. Og jeg må ha batterilader. Det er mye jeg må ha. Det er veldig mye å gjøre i den basen her, sånn. Så dette her kommer til å ta litt tid. Fint. Så jeg lurer på om jeg skal bare ta så bygge litt sånn off-cam og gjøre klart til den store ekspedisjonen som vi skal ha. Vi skal gå ned og finne han der alien-saken våres. Og så skal vi se, vind... Kan jeg ikke bygge vindu? Jeg kan ikke bygge vindu. Hvorfor kan jeg ikke bygge vindu? Hva er greia med det? Hvorfor kan ikke jeg lage vindu? Fred's bed, Jeremiah's bed. Hvorfor kan ikke jeg lage vindu egentlig? Er ikke det en sånn essensiell del her sånn? Det pleide å være det. Det pleide å være veldig, altså... Ok. Altså, vet du hva? Jeg skal gjøre om på alt det greiene her sånn. Jeg tror vi tar det så stopper episoden her sånn. Fordi nå har det skjedd veldig lite på veldig lang tid. Så jeg tror jeg skal ta oss og bygge litt mer. Prøve oss å gjøre det til et hjem, så å si. Og så kan vi fortsette å utforske story og alt sånt neste gang som vi har litt mer å rytte med, da kan du si. Jeg synes det høres ut som en god idé. Synes du? Ja, selvfølgelig. Jeg hørte du var enig helt hit. Ok, nei, men da sier jeg og Sina, The Warrior, PDA, takk for oss for denne gang, så takk for at du så på. Ses vi i neste video. Ha det bra.